Jeg kan skyte, alt av. Du får glad her. Du mener også. Å, det så kaldt her også. Nei, den brua ser faen ikke trygg ut! Du, jeg vil gifte deg. Nei, vær så kan du slutte å være så fucking smørst opp deg? Helt trygg! Hva er det med alt? Du har fettet meg, så jeg har ikke på noen grunn av hår og sånt. Gikk det bra, eller? Ser det ut sånn, eller? Du ser det! Du er så fint! Han bare gjør det for å få sympati, Jørn! Det gjør han ikke, ass. Jo, jo, jo! Jeg blør, for faen! Hopp! Hvis miljøsvin! La noe skiten ligge da, teite kjæring. Jeg vet ikke om det er mye krypter jeg ikke fisk opp her. Jeg har sånn dårlig erfaring med sånn. Nei, stopp, stopp. Se her. Her er plassen jeg har blokket ut. Nei, men sjekke grunnfarget da. Jeg har ikke sett noe så stille før. Oh. Det, jenta mi. Det kalles klorofyll. Aldri blitt det på døren her. Slapp med vattermiddel snart. Hei, har jeg fortalt hvordan jeg klarte å rappe hagla fra fatteren? Hæ? Håper du ble catchet for å stjele fra din egen far. Og det tatt seg ut og blir stemplet som ungdomskriminell, da. Så er det tøff, eller? Hva er det for noe? Så vent, så vent! Det er bare syke mennesker her. Uansett hva det var, nå er det dødt! Det er bare syke mennesker her. Jeg går og bader. Jeg har sjekket på GPS-en min. Bader? Bli med, da. Bli med, da. Kjent å bli spist av mygg. Bli med, da. Jeg har heller spist av mygg. Jeg er så syk. Du er syk, du. Fyre er helt vilt ut i skuet, bare for at de rører seg på det. Det kunne vært en bjørn. Nei, det var bjørn, det var ikke en bjørn. Det kunne faktisk ikke vært. Men det kunne vært et ekorn. Et ekorn kan det være. Skal jeg gå og sjekke? Gjør det. Når man ser hva du skjøt på, så tror jeg ikke du traff det. Gjør det bedre selv. På? Mhm. Se på dette. Var det denne du skjøt? Neppe, alt for liten. Men vi kan da spise den da. Men se, det ser ikke ut som et skuddhull. Den er tom for blod. Noe har sugt blod ut av den. Vampyrflaggemus? Nei, det ser mer ut som insektsbitt. Vampyrmygg? Nei, ikke vampyrmygg. Det minner mest om et stikk fra Aedes solicita. Var det mye større? Det var det jeg skulle ta sin. Vent, jeg har noen bøker i teltet. Der. Det er sjuen, da. Det er noe til bade. Det er jo dæven å skal ut. Han har tenkt på. Åh, skyld, var jeg godt ut, eller? Jo, ja. Du tror jeg var jeg godt, eller? Ja. Å lære noe om innvollene til ulven? Nei, det der kan jeg alt om. Du er syk. Det burde du vite. At du er syk? Ja, jeg skulle ha lært noe. Oh, ja. Au, helvete! Hva er det da? Etter hva han som spiser på meg? Ja, ja, alt spiser på deg. Det er en aedes her inne! Jaha, mygg! Oh, dæven, den er stor! Ta den bort da! Ja, jeg vet jeg skal ta den med. Ja, faen. Jaha, se her! Hårsprayen til Trude! Skal du bruke den for det ombefengte hårsprayen til Trude? Ja! Au! Jeg spiks denne gæren! Ja da! Myggen! Der er den! Hallo! Ja, men! Å faen! Å shit! Tabben! Shit! Men har du virkelig gjort det? Håper du liker å sove under åpen himmel? Fikk noen tatt myggen i hvert fall. Myggen, ja. Ja, du har da teltet. Ja, ja. Du har da teltet, som sagt. Fortsett, jeg spiller noe! Hei, Trude!
for dette? Fin boks. Ser ut som myggen ikke et produkt av moder natur. Å, det regjeringen som står bak. Jeg vet det. Jo da, jeg setter på X-Files. Hva du? Edes, Felicita, Maximus Sugus Blodus, ja. Eksperiment. Ekstremt blodtørstige, genmanipulerte mygg fra Nepal. Det var resmusk i Nepal. Trives best i områder med ekstrem nedbør. Sunnvei, Trondheim. Resultatet av uforsiktighet kan bli grenseløs spredning og ukontrollerbar formering av arten. Ja, kan snakke om Trude. Enn det, myggen vil bli kjønnsmoden og formere seg etter best før datums utløp. Ja, står det om hvordan vi dreper dem. Hør her da! Eh? Best før, 30.7.2000 klokken 24.00. Står det om hvordan vi tar knekken på dem da? Nei, det gjør ikke det, men det står bare at det 10 stykker av dem. Det 9 nå. Jeg har drept en i teltet. Du vet ikke hvor store de andre er, da. Hører du noen ting? De kom! Ja, det ble en interessant tur. Fokker, jeg glemte jo bøkene mine ute. Herregud, de kommer gjennom teltet! Nei da, de klarer det. Det teltet, de kommer seg ikke gjennom teltet. Det myggsikkert telt. Hva skjedde med Rune? Du, vi har fått bli spist av mygg, så er det Rune. Han fikk oss til banen, altså. Altså, han skal kysse meg. Altså, i natt så kom det kjøteste mygg. Jeg kan ikke gjøre det, han bare spørte. Det er bare mygg. Rune klarer å knøtte for mygg. Au! Trude? Trude? Tror du jeg er borte nå? Det var sikkert nok med